veldig givende å få jobbe på prosjekt som kan bidra til nasjonal sikkerhet og trygghet. Prosjektet går ut på å se på ny bruk av en spesiell type radar. En radar med veldig stor rekkevidde. En boksen bak oss, den inneholder alt av elektronikken som styrer og utgjør selve radaren. Den kan oppdage skip som ikke sier at de er ute på havet. Det er jo selvfølgelig veldig artig å få være med på et prosjekt der vi får lov å være utendørs. Og ikke bare utendørs, men til og med her på Andøya. Det er så fint. Og det er litt mygg og litt fluer, men det er verdt det. Jeg har fått lov å prøve meg på faktiske, virkelige problemstillinger. Ikke bare problem som blir diktet opp på et eller annet universitet. Og jeg har fått lov å faktisk forske på noe. Jeg studerer elektronikk på NTNU. Jeg går i fjerde året. To dager etter eksamen så reiste jeg ned og kom til dekket bord omtrent. Jeg leide leilighet hos FFI på det som vi kaller for hybelhuset. Det beste øyeblikket på FFI var nå når vi kom rundt svingen og jeg ser at radaren faktisk er virkelig. At ikke dataene bare er magiske tall. Jeg synes det er veldig spennende å tenke på det at du faktisk jobber med noe så gjerne ingen andre vet. Så det ikke utvikler noe kunnskap om. Det ligger på kanten av det som jeg vet noe om. Jeg føler absolutt at jeg har blitt tatt på alvor på FFI. At jeg har blitt hørt på og fått komme mine meninger i de sakene som har blitt diskutert. Jeg har på en måte fått blitt en del av miljøet. Den følelsen jeg sitter igjen med er litt sånn oi-følelse. Jeg vil gjøre dette igjen.